Ja, takk. Det var hyggelig. Jeg tenkte at jeg skal ikke bare fokusere på nedbrytbar av plast, for det har vi snakket en del om. Men jeg skal si litt om det, oppsummere. Og så tenker jeg at det er veldig viktig at vi prøver å ha forståelse for hvorfor er det vanskelig med bioplast også, og hva som er utfordringen, og hvordan skal vi gjøre det. Tor kommer til å snakke senere om plast. Plast er ikke bare plast. Det er litt viktig å si. Dette her viser jo at noen forskjellige navn på forskjellige typer plasttyper. Det er masse navn her. Det er ikke viktig for dere å forstå alle de typene, men ned bak på noen plastemballasje så ser dere ofte en sånn trekant som har noen bokstaver. Når de har forskjellige bokstaver og forskjellige tall, så er det forskjellig plast. Plast er så mangt. Det er ikke bare én ting. Og noen av de kan smeltes og formes om på nytt. Det er termoplast. Og noen av de kan ikke det. Så vi på en måte, det er forskjellig materiale til forskjellig bruk. Og det er ikke bare å ønske oss fritt fra plast. Så det er sagt. Når det gjelder det med nedbrytbar plast, så liker jeg å bruke det bildet. Og da er det jo at plast... Når vi snakker om fritt plast, når Marie snakker om det, så snakker han om karbonmolekylene som ligger inni plasten, at de skal ikke være fossilt. Så du har fossilt plast som lages av olje, og så har du biobasert plast som lages av biologisk material, som planter, det kan være rester, det kan være avfall. Noen av disse plasttypene er nedbrytbart, og noen av de er ikke nedbrytbart, og det gjelder for begge typer. Så det er et veldig komplisert bilde for forbrukere og folk å forstå. Så det er en veldig sånn masse matrise av hva du kan finne. Så det sier jo seg selv at det er komplisert. Det som jeg har lagt merke til og irritert meg selv over som forbruker også, er jo det at bioplast og det som markedsføres, eller også nedbrytbar plast, det som markedsføres som det, er veldig vanskelig for folk å forstå. Hvor mye er fossilt, og hvor mye er biobasert. For det er også produkter på markedet som har et stort andel fossilplast i det de markedsfører som bioplast, eller nedbrytbar plast også. Og jeg blir jo motivert til å skrive det vi skrev i Aftenposten en stund tilbake om nedbrytbar plast, fordi jeg så jo det. Det er jo ting som jeg har oppdaget selv når jeg er ute på tur. Når jeg skal hente min datter i barnehagen, så kommer jeg over den. Altså en stoffpose nesten, som var så høy kvalitet. Jeg kunne putte den i vaskemaskinen med annet skittentøy og bruke det på nytt. Det lå på bakken, blåste bortover i Fredrikstad. Og da tenkte jeg, hva er det folk tror? At vi kan bare hive det, for det står biodegradable. Og det betyr jo ikke biodegradable ut i norsk natur. Så det er det som er mitt poeng. Og hvis noen påstår det, så vil jeg se vitenskapelig bevis. Og det synes jeg vi skal være kravstå på. Dere som er politikere, vær kravstor. Hvis folk påstår at noe er miljøvennlig og nedbrytbar, under hvilke forhold? Det er vanskelig å vite hvilke spørsmål å stille, men still de spørsmålene. Men produsentene selv, de sier jo også at nedbrytbarhet er ikke en innskyldning å kaste i naturen. Så det faktisk er noe som også produsentene vil ønske at ikke folk gjør det. Så det vi lurte på var om det egentlig svarer på hva forbrukeren og de som kjøper det tror de kjøper. Så det er derfor vi har snakket om det som en blindvei, og at vi er redde for at det fører til mer forsøpling. Og det er også andre forskere, en dansk rapport som jeg har lest også, som sier at «Given the augmented littering of these products», an increased input into the sea is expected. Så derfor har vi liksom vært litt opptatt av det. Jeg tenker uansett hvilket produkt vi har. Er det noe vi har visst i mange tiår som heter produsentansvar? Vi har jo flere ting vi kan gjøre. Grønnpunkt Norge er et eksempel på produsentansvar. Man bør absolutt ikke sette noe på markedet man ikke vet at det er håndtering for. Ser i de bildene fra Asia, bedrifter har satt produkter på markedet som de ikke visste kunne håndteres. Eller kanskje de egentlig visste at de ikke kunne håndteres i det landet de selger det i. Da synes jeg det er uansvarlig.
Man skal ta det innover seg som bedrift, som selskap, ikke være uansvarlig. Pass på at den er på plass og håndtere det når du setter noe ut på marked. Og pass på at når du setter noe ut på marked, at det er en miljøforbedring. At det ikke er bare påstand og ikke er bare problemskift. Du må ha vitenskapelig bevis i bunn. Og jeg synes også en viktig prinsipp, sånn som man har i Europa med REACH, er at bevisbyrden bør være produsenten. Det bør ikke være opp til myndighetene, opp til forbrukerne å skjønne dette her. Det bør være en bevisbyrde som produsenten selv må ha. Og så synes jeg, litt sånn skal vi tenke i starten av livssyklus til produktet, eller i slutten. Jeg tenker litt som den berømte Ole Brøm. Så vi trenger design for gjenvinning. Vi trenger jo også skildereduksjon. End of pipe er jo noe som jeg trodde var litt gammeldags, men vi snakker om å samle inn ting som allerede havner i havet. Det er viktig, men vi må også tenke skildereduksjon. Vi tenker funksjonsforankring i forhold til at vi har det vi skal bruke skal oppfylle den funksjonen vi har behov for, og ikke bare være et produkt vi ikke trenger. Og vi skal tenke optimering av materialet. Det er veldig mye sagt om plast på mat og at det ikke er. Men samtidig, når du vet at vi har gjort forskning som sier at, og sammen med flere partnere, sånn som Nofima og Obama og andre, som sier at en agurk holder i 3 dager uten plast. Da sier det seg selv at det er vanskelig å få det hjem hel og fin når det kommer fra åkeren. Til deg uten at det blir råttent. Det holder i 14 dager hvis du har plast på. Så det er jo det er ikke bare et problem, plast. Og så tenker jeg at vi må tenke på tiltak mot forsøpling. Vi må jo faktisk tenke adferd, og også forske på adferd, og at vi gjør tar andre beslutninger. Og så må vi tenke på høy kvalitet, på skildesortering og gjenvinning. For det tror jeg også er veldig mye muligheter innenfor det å få økt hvor mye materiale går rundt i syklus hvis vi skal videre øke økonomisk omsetning hele tiden som mål. Og så skal jeg være litt, jeg kommer ikke på ordet, men jeg skal prøve meg på å ta inn litt hvorfor er det utfordrende med bioplast. For jeg har også sett på biodrivstoff 90.000 og fant ut at med de veiene som fantes den gangen, så bruker man kan bruke en megghjul med energi for å lage en megghjul med drivstoff når det gjelder biobasert drivstoff. Og det er noe som jeg, som en som jobber med miljø hele tiden, skulle gjerne ikke være sant. Jeg har klødd meg i huet, hvorfor er det sånn? Hvordan kan jeg forklare dette? Og så har jeg kommet tilbake til det her med planter og dyr og kloden. Og så olje, den er så oppkonsentrert råvare for karbon. Og jeg skal vise dere noen kjemiske formler etterpå. Men at karbon må vi for å lage plast. Så hvis målsettingen er å lage plast, så trenger vi karbon og hydrogen, og vi trenger dem til å være ganske konsentrert sammen. Og dette kommer i bunn og grunn fra planter og dyr. Så de plasttypene, når vi snakker om bioplast, snakker vi om biologisk materiale i dag, men alt olje har vært biologisk materiale. Den har jo 300-400 millioner år siden blitt begravd på havbunnen. Og så har man da fått sand og silt og etterpå stein over det, og så får man da den pene oljen og gassen i bunnen. Og det er den høytrykk og varme som kloden har gjort for oss gratis. Jeg jobber med energiregnskap, ikke sant? Miljøregnskap, prøve å ta fra start til bunn til slutt. Og da tenker jeg, hvorfor er det sånn at biosystemet bruker mer energi? Det gjør jo egentlig ikke det. Men kloden har gjort veldig mye for oss gratis, oppkonsentrert den oljen med trykk og varme. Så det gjør at vi har et energi, vi har fått en del gratis energi inn i oljesystem, som vi må da ta med oss over bakken med det energisystemet vi har. Så jeg skal forklare det også kjemisk, litt, ikke i dybde. Men du har disse millioner av år med varme og trykk, så får du olje, lager plast av det. Og jeg bruker polyetylen som et eksempel. Den er jo en ganske enkel kjemisk struktur, og da ser du disse C er karbon, og disse H er hydrogen. Du har jo da
Karbon, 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 tett i tett med hydrogen pent rundt seg. Dette trenger vi å skape til plast, hvis plast er målet. Olje, den er jo en suppe av hydrokarboner. Den inneholder noen som ligner veldig likt det vi skal lage det fra. Og det inneholder også noen andre ting som ikke er like nær, men det er en sånn suppe som vi er halvveis mot den. Vi trenger masse fabrikker og anlegg for å produsere den plasten. Vi trenger raffineri, vi trenger andre bearbeidingsprosesser, men den trenger vi å lage, ikke sant? Cellulose. Det er et eksempel på molekylen som ligger i plante. Cellulose, dere ser, det er litt mer sånn spagetti-ting som er i kjemisk. Burde jeg sikkert forklart det mer teknisk, men jeg gjør ikke det nå. Men du ser jo at veien derfra til ditt er jo litt lengre. Og så har vi tenkt å gjøre det ganske fort over bakken. Og det sier jo seg selv at de millioner år med trykk og varme, de skal erstattes med noe som vi skal gjøre nå, i øyeblikket. Vi skal ha det nå. Ikke sant? Og det er utfordringen. Vi skal bryte noen kjemiske bindinger, og vi skal sette sammen noen andre. Vi får ut energi av noen av de reaksjonene, og vi må putte inn energi i noen reaksjoner, og så må vi bygge anlegg som gjør det. Så det tror jeg er i bunn og grunn det som er utfordringen. Jeg ønsker at vi skal få det til, så jeg sier ikke dette for at jeg skal si at å, det er helt umulig, men jeg sier dette fordi det er viktig å forstå. Det synes jeg er nøkkelen. Det er krevende. Vi trenger da fornybar energi hele veien. Hvis vi skal bruke mer energi for å lage dette, så må vi ha fornybar. Så systemene i dag gjør at vi ikke klarer det. Traktoren på åkeren, de går jo ikke på el i dag. Vi trenger mer prosjekter som ser på, kan vi bruke maskiner med strøm, kan vi gjøre andre ting på landbruk, kan vi, så fornybar energi, enklere løsninger som gjør at vi med mer energi trengs i vår tidsrom som vi lever i. Fordi totalt sett så er det sannsynligvis ikke noe mer energi, men det, vi må bruke det nå. Og så tenker jeg problemskiftet. Veldig mange av oss har lagt merke til det som blir sagt om. Det var kjent kunnskap, vil jeg si. Jeg har forsket frem på biodrivstoff, som sagt, sent på 90-tallet til på 2000-tallet. Jeg visste jo at dette ikke var så veldig uproblematisk, bare helt og rent. Og jeg har en sønn med astma, så jeg også har ikke kjøpt dieselbil, for å si det. Det er jo greit for meg som kan det, men det er jo på en måte veldig viktig for folk flest å kunne ta de riktige beslutningene. Men jeg tenker at klima er superviktig, det er derfor vi er her i dag. Men hvis vi skal unngå problemskiftet, så må vi se litt bredere på det. Vi kan ikke bare fokusere på klima, eller så får vi baksmell på diesel. Så kloden, miljøet, det er komplisert. Vi har jo økologisk systemet og mange interaksjoner. Vi trenger kunnskap, vi trenger tverrfaglige vurderinger. Vi må gjøre oss i stand til å ta innover oss mer informasjon. Det kan være som noen bruker værmelding. Vi får veldig mange biter med informasjon i den værmeldingen. Vi klarer å bestemme hva vi skal ta på oss. Så jeg tror den tanken på at vi bare kan tenke på én ting om gangen, jeg tror ikke på det. Jeg tror dere gjør det hver dag, jeg. Tenk på mer enn én ting om gangen. Så jeg tror, fortsett med det. Så går det mye bedre. Og så er det hvilke type effekter vi har nå, som heter albedo-effekt, når vi hogger ned ting. Vi har endring i landbruk, vi har biodiversitet, vi har effekter på jord. Alle de også påvirker klima. De må ta hensyn til. Men det er også andre effekter, toksisitet og så videre. Det er kjempeviktig. Men det jeg vil også avslutte med i forhold til den vitenskapelige biten, er jo at eple med eple, vær så snill. Fordi hvis du tar med alle disse endringer i landbruk, biodiversitet, da må du se på det også på oljesystemer. Norske, rene og pene og fine oljen, den har også toksiske effekter. Den har også biodiversitetseffekter. Begge systemer hvis du skal ta og skifte. Så det gjelder også for syntetisk fiber mot ull eller andre ting. Vi må ta hensyn til mer enn én ting, og så må vi gjøre det likt på de to tingene vi sammenligner. Og så vil jeg bare i siste slå et lite reklame for Sykkel, også Futurepack, som Norne leder og eier. Og det har jo med samarbeid, etterspørsel og kompetanse.
Vi må ha samarbeid. Dette komplekst. Vi må jobbe i nettverk langs hele verdikjeden. Og det gjør vi i de prosjektene. Og så må vi skape den her etterspørselen hvis vi skal få til gjenvinning også. Det må være et marked. Så det synes jeg superviktig. Samarbeid, etterspørsel og kompetanse. Bedriftene må vite hva de skal forstå for å få det til. Og vi trenger mer forskning. Det vil jeg selvfølgelig be om. Og for oppmerksomheten, veldig hyggelig å få lov å snakke i dag. Og hvis dere er interessert i mer om Østfold-forskning, så finner dere det der.